Ok, før vi setter i gang med denne videoen her, rett før jeg skulle til å lagre denne videoen, så ringte Nordic Screens meg og fortalte at jeg er nominert til Gullsnutten i årets meningsbærer, og det er helt forbanna for purt sykt. Jeg er hylgrein på telefon, og jeg bare... Så det her er akkurat ferskt. Jeg ble ringt for sånn 10 minutter siden, og jeg ville bare... Nå har jeg muligheten til å fortelle dere det så kjapt jeg bare kunne, ved å bare plotte inn det her før videoen starter, men jeg har lyst til å bare si tusen, tusen, tusen hjertelig takk. Dere aner ikke hvor mye det her betyr for meg, jeg er så jævlig glad. Ok, jeg har jobbet med den videoen her i en uke snart, så jeg håper virkelig at dere liker den. Jeg synes videoen er dødsmorsom, men ok. Nok om det, eller bare si det tusen, tusen, tusen takk. Hadde det ikke vært for dere, så hadde ikke jeg kunnet stått i den posisjonen jeg gjør nå. Og at stemmen min betyr mye mer enn hva jeg trodde den gjorde det. Så tusen takk til alle som har stemt på meg. Jeg er så evig glad i dere. Jeg skjelver som faen. Tusen takk, jeg er så glad i dere. Ok. Ok, kos dere med videoen. Ha det. You play my trumpet, your technique. So smash! And we bring the world. Welcome to ASMR. Smash. And peace. Are you ready? I'm ready. Hallo folkens, og hjertelig velkommen. Nei, jeg må slutte med den hjertelig velkommen greiene. Så hyggelig er jeg faktisk ikke. Hallo folkens, yes, Camilla is back! Det er så deilig å få litt sånn der tinnitus på litt høye toner. Hva heter det for noe? I lydbølgene her hjemme. Det er veldig digg at Camilla er tilbake endelig etter 6 uker! Nå så sitter vi begge to og supper litt på en appelsinjuice med vodka i. Fordi at vi skal videre på part her. Igjen. Jeg har ikke rørt meg. Gud, jeg vet hvor lenge. Jeg har bare satt og glisa. Whatever. We gonna do good. Forslag til meg i... Det var første gang du sa det i dag. Ja. Fordi... Ja, på trikken. Det er jo blitt veldig stort nå med smash or pass i utlandet, og... Kan bare si en ting? Ja. Det har blitt veldig stort å reagere på sine egne smash or pass, så nå må vi sette i gang smash or pass, sånn at vi kan sitte og reagere på at dere smash or passer oss nå. Ta oss med i smash or pass. Kan dere sette i gang, for nå er vi da første om her, og... Come on, bitches! Nå har vi fått satt i gang det her, og forhåpentligvis så... Kommer det flere norske YouTuber til å fortsette å henge seg på trenden, eller så er det bare vi som tør å gjøre det. Fordi jeg tror veldig mange ikke, gutter tror jeg kanskje tør det, men veldig mange jenter kommer ikke til å tør å gjøre det. Fordi da føler jeg akkurat samme som meg, at vi krenker og vi... Men det er det vi gjør, tenker jeg. Men vi må bare gjøre det, fordi å være YouTuber, det er hardt altså. Det er hardt å være offentlig person i det norske land. Neida, men jeg krenker, nei, jeg vil ikke si jeg krenker, men jeg tenker sånn, ok, du skal ikke godta hva som helst når du er en offentlig person, nei, men når du er en offentlig person, så blir du som regel tatt med i slike sammenhenger som dette. Så ser du ikke så bra ut med ditt utseende, vel, da blir det en pass da fra min side, ja. Fordi sånn er jeg. Jeg er ærlig, jeg er brutal. Good police, bad police. Men jeg kommer selvfølgelig til å linke del 1, for dette er del 2, i infoboksen, sånn at dere må gå inn og abonnere på Camilla. Fordi når hun når 5000 abonnenter, dere, så ringer hun dere. Det blir dritgøy. Men dere må inn og abonnere på Camilla. Hun har vokst noe utrolig den siste tiden, og det er så gøy å følge med på henne. So yeah, you have to do that. Nå, så, jo, dere har lest i beskrivelsen hva videoen heter, men vi skal gjøre smash or pass, noe som vil si at vi skal sette opp en person her sånn, den skal vise bilder av dem vi nevner. Og smash betyr at vi hadde knullet dem, og pass betyr no thank you. Det er det basically det. To the good point. Og vi velger personer som Camilla har fått anbefalt fra hennes abonnenter. Yeah! Now, are you a cowboy? Yeah! Er du klar? Ja. Ok,
Første Sofie Elise, og jeg hadde lett. Sofie Elise! Hold smash! Hold kjeft! Dette er min video, nå har du fått sagt dine, nå skal jeg... Første person Sofie Elise, og jeg hadde lett smashet den jenta. For det første hun gorgeous, og for det andre så har hun meninger som jeg sånn... Yes, I love her opinions! Hun en selvsikker ung kvinne, som står for det hun mener, og som elsker dyr, noe jeg gjør. Det jo egentlig derfor jeg så glad i henne, for hun så flink til å bruke stemmen sin i Norge mot dyrerett, og så videre, og så videre. Så yeah, I love the smasher. Yeah, the smasher too. She pretty, I smash. Nei, men jeg liker blogginnleggene hennes, og jeg synes hun bruker stemmen sin på en riktig måte. En måte jeg veldig inspirert av da, som jeg ønsker å prøve å måle til selv. Der jeg vil motover, og det smasher jeg. Motover! Motover! Jeg vil motover! Neste pers Staceman. Please! Og ja, for det første ikke han my kind of guy, og for det andre så lager han låter som helt forferdelige. Det ikke noe jeg har hørt på det hele tatt. Det ikke min type musikk, og jeg synes hele han og musikken hans harrig. Han sikkert veldig grei, og han fikk mye respekt når han var på Paradise, så da likte han og sånn. Men etter han ble liksom kjent og sånn, så har han blitt veldig kokke, synes jeg. Jeg visste, du måtte pisse, men måtte du pisse alt på han? Melly må på do, du må... Kanskje du skal tisse i toalett i stedet for å tisse på Staceman? Nei, men han har tatt pass fordi det ikke... Nå skjønner ikke jeg han privat, men image hans, det på en måte ikke smashable for meg. Men jeg bare flat. Hvorfor er det kru? Neste to personer, ja! Det er to, det er Marcus og Martinus! Bam! Bam! I'm not a pedophile! De er kjempesøte, de har kommet uendelig langt, og de er beundringsverdige, og... But the butterfly doesn't get wet. Men jeg tar ikke å gjøre noen som ikke har fått pubis hår enda for å tilgå. Hva vet du om det? Hallo, de er jo da 14 år. Du kan ha pubis hår. Du kan ha ett eller to eller tre. I know you're Brazilian, og at noen ting kommer litt fortere hos andre. Men her i Norge... Har du hørt om Brazilian wax? Men her i Norge, så får vi ikke... Så får vi ikke pubis hår så tidlig. Neste person Jarl Teigen! Faen! Jarl Teigen, ikke! Det er han jeg forbinder når jeg knekker fingre. Nei. Nei. Ikke flir. Hun flirer på grunn av appelsinen. Det prøver jeg. Men når jeg knekker fingre, så tenker jeg på det. Han er kjent for å ha litt dyp. Hvem er kjent? Han er ikke kjent for at han er kjent for at han er supertalent. Oi, det er han der! Han er kjent for litt... Ja, ikke det jeg mente, men han har litt... He's Norwegian Kim Kardashian. What's his famous for? Litt likt. Wow! 1, 2, 3. PESS! Neste person Petter Pilgaard. PESS. Altså, utifra hvordan jeg har sett ham på TV... Han er veldig pen. Nei. Så har jeg sagt... Nei, men jeg hadde sagt pass på han. Men det er folk som sier sånn, å, du må se han i Farmen, han har fått så mye respekt. Han har blitt så snill, og han har blitt så genuin. Hva jeg sier til det, det var synd, jeg har ikke sett Farmen. Jeg har ikke sett Farmen! Så 1, 2, 3, pass! Neste person Amalie Olsen. Utifra helhetsinntrykk, jeg har aldri sett henne, aldri snakket med henne, men helhetsinntrykk, smash. Nei, jeg vet faktisk ikke. Midt i mellom. Fordi at jeg liker Amalie Olsen, den er kjempesøt, men jeg følger ikke med på videoen hennes. Ok, men jeg vet ikke om jeg ville tatt pass, eller smash. Nei, smash eller pass, herregud. Jens Stoltenberg, han ville jeg smasha, fordi han ser bra til å være så gammel. For det andre, når han var statsminister, så var han så flink som statsminister, hvordan han taklet Utøya-situasjonen. Hvordan han snakket, hvordan han viste empati, hvordan... Men hva ville du gjort? Jeg føler at jeg må si pass, bare for at jeg føler at vi tar ganske like valg. Men nå tenkte jeg på Petter Pilgaard, så jeg tar ikke så like valg lær, så smash. Men hvorfor ville jeg ha smashet? Det er litt interessant å høre da. Helhetsinntrykket, og ikke bare utseende, for at han liker min smak. Jeg liker den ikke, sånn at han ser ut som en pappa. Jens Stoltenberg ser ut som en pappa, og det liker jeg ikke. Og jeg liker at det spises, at de har litt hår på baken, og litt sånn... Og så liker jeg dem litt fluff. Litt, hvis det er for stramt og for stort og for muskuløst. Som Staceman, med andre ord. Nei, litt mindre enn det også. Okay. Og ikke en Grandi-statu. Neste pers Erna Solberg. Nei. Jeg har ikke, altså jeg er så lite politisk av meg, at jeg har ikke peiling på hva hun står for. Jeg vet at hun står for mye. Jeg synes det er ganske rotet da. Jeg synes det er såpass rotet at, nei. Og jeg, nei. Jens. Jens.
Jens! Arbeiderpartiet! Neste pers er Vegard Harm, og jeg er veldig usikker der også, fordi jeg har et veldig godt inntrykk av han. Han er ærlig, han er en søt fyr, jeg har en fil, så jeg hadde ikke fått smasje han til hans. Men han er en søt fyr, han er flink i media, han er flink foran kamera, lalalala. Men jeg har også hørt at han er veldig cocky. I don't know, det vil ikke jeg si noe om, det er bare det jeg har hørt. Så jeg er veldig usikker på om jeg ville tatt smash eller pass på han. Pass? In pass? Men hva vil du gjøre? Helhetsinntrykket mitt. Jeg har ikke hørt hvordan han er, sånn sett. Det inntrykket jeg har, det er at han er veldig talentfull. Han er, som sagt, som du også sa, veldig flink til å jobbe på TV og på en måte hele jobben der. Han er flink til å snakke. Det tror jeg om, ja. Så for meg så hadde det vært en smash. Neste person er Joakim Kleven. 1, 2, 3, smash! Åh, jeg elsker Joakim. Ja, jeg ser det. Ja, så gjør det. Han er en fantastisk pen gutt, veldig kjekk. Og så hyggelig, så alt. Ja, han er goals. Han er goals. Men, oi. Nei, men Joakim, sånn seriøst. Vil du komme på besøk? Vi kan lage kaffe og kaker og ting. Det var det, folkens! Kjøtt! Det var videoen, folkens. Jeg håper virkelig at dere likte den. Hvis dere du skulle gi en tommel opp. Sjekk også ut crazy bitchen her, som jeg bor med. Dessverre. Del 1 finner dere hos Camilla. Husk å abonner på henne. Please, please, please. Hun er så jævlig flink i det hun gjør, og hun, som sagt, vokser veldig fort, og hun har så mye bra planer for dere. Og yeah! Vi snakkes i neste video. Ha det!